Hei og velkommen til Pokerprat. Vi I dag 2 under Poker-NM I Bratislava, Slovakia. Vi har dette deilige panelet med oss. Stig Moen, Sverre Krog Sundbø og endelig I studio Kjetil Flåten. Maskinen som bare dro rett fra flyplassen og I kommentatorbua I går. Og leidet oss deilig gjennom en deilig dag med heads up. Deilig var det, det var ingen tvil om. Og så bare 13 timer. Ja, ja. altså, disse gutta, de lever ikke på 13 timer. Altså, de vant til å banke inn 16-18 hver eneste gang. Så dette sannsynligvis de 2 mest imponerende maskinene jeg vet om. Ja, det helt praktfullt. Og de leverte jo gullkorn på gullkorn I går. Så vi sier tusen takk, og vi gleder oss til fortsettelsen. Hva var deres høydepunkt I går, Stig? Det var jo alle de gullkornene som du snakker om. Det var høydepunktet. Det klart, nå fyrte vi alt kruttet på dag 1, så nå har vi egentlig ingenting igjen de neste 9 dagene. Men nei, med tanke på spill og sånn, heads up jo usannsynlig gøy. Det jo action, om ikke hver eneste hånd, så det I hvert fall mye action, og begge to spiller hver eneste hånd. Og så hadde vi noen fantastiske matcher som startet da med Frode Fagli og Morten Klein. Der var det noen overraskelser som kom, som var veldig gøy. Det klart, det å se Sandnes Østlyngen, som jo ung og fikk sitt gjennombrudd I fjor og gjort det veldig bra internasjonalt. Det var fantastisk moro, og ikke minst da verdensmester Espen Ullen Gjørstad og Jonathan Vedde, som igjen profilert I pokermiljøet og en ung og stormende spiller. Det fantastisk. Og vi gikk også anledningen til å se den norske kvinnen som har gjort det beste I heads up I NM-historien, Elisabeth Hille. Hun vant jo også sin match. Hun gjorde det. Det var bra. Vi gleder oss til I dag. Det det 4 kvartfinaler. Har vi sett på programmet? Har vi noen forventninger til hvem vi kommer til å se I semifinalen nå, eller det litt tidlig å rulle terningen på den? Det jo 8 mann som... det ingen overraskelse uansett hvem som går til semifinalen. Det utrolig sterkt felt som igjen. Og jeg klarer ikke å peke ut noen favoritter her. Jeg vil si det helt åpent. Sverre, du var jo rundt og kjente litt på stemningen I går også. Hva ditt inntrykk etter en dag, en med heads up? Nei, jeg fikk jo lov å spille litt selv også. Vant en kamp, tappte en kamp, kastet bort en kamp, jeg heller si. Men altså, det jeg sitter igjen med jo at kvaliteten I et felt som dette, altså for det første kvaliteten av de som møter opp tidlig I et pokeren ut av skjærs, de kan spille kort. Jeg synes litt synd på de cashgame-haiene fra Bratislava som tenker at nå kommer det fulle nordmenn som skal robbes. Fordi de ser sånn ut. Men det jo et nivå og en prestasjon blant de spillerne som med her, de som beveger seg rundt I lokalet, som utenfor, tror jeg, noe du finner I Europa. Og det mener jeg. Altså virkelig noe du finner noe sted I Europa. Når du tillegg har startet med en mixed pokerfestival som har tiltrukket seg noen av de sterkeste spillerne. Vi ser blant annet noen litauere som virkelig slår fra seg på internasjonale scenen. Så hvis du skal være pokerspiller I Europa og har lyst til å tjene penger og møte opp på en tilfeldig klubb, hold deg litt unna Bratislava akkurat nå. Hvis du skal ha verdens beste stemning og en helt unik turnering, så burde du følge med på den headsupen I dag, fordi det blir sterkt. Og det bare så det sagt da, folkens, Sverre la seg jo selvfølgelig I den runde 3-kampen, fordi han måtte jobbe. Det var avtalsspill. Det var I hvert fall det han sa til meg, jeg vet ikke. Det var det jeg fikk høre I hvert fall. Men det jo mer som skjer I dag også. Fixed eller 6 max fixed limit. Ja, det gøy. Det ikke bare... Altså, jeg synes det var gøy bare å klare å si det riktig. Ja. Men beskriv, hva 6 max fixed limit for oss som ikke helt 110% innenfor? Det jo, for det første, det den eldste side-eventen under pokerene. Den har vært på programmet siden 2003. Oi. Og ja, har jo blitt kåret en hev med vinnere der, sånn som enten fra Bodø eller Bergen. Sånn har det stort sett vært. Jeg har tatt helse for bergenser, jeg også. Ja, ikke sant? Det ikke flaut. Og det vanlig Texas Hold'em, bare at det forutsatt hvor mye du kan by på hver enkelt gate. Det fastsatte summer, det av navnet Fixed Limit. Og så det bare 6 webber rundt bordet. Bare 6 spill rundt bordet. Og I motsetning til det veldig mange tror, så det et spill med mye action. Det går veldig fort, og det er ordentlig moro, synes I hvert fall jeg. Jeg har skjønt etter hvert at det ikke alle som deler min entusiasme for den gamle dame innen poker, men de som dette her kommer vi til å se da. Jeg helt overbevist om at dette kommer til å bli action og moro og kulere krutt. Ja, for det som gøy med det, til som du sier, altså alle som ikke har spilt det, de sier alltid først, vet du hva, det så kjedelig, jeg nå vil holde dem, da kan du satse alt på en gang, dette her så seikt og kjedelig. Og så prøver de det, og så finner de ut at dette her faktisk veldig gøy. Ja.
Sverre. Jeg vil påstå at dette det største savnet jeg har i pokeren per 2023. Altså, jeg vokste jo opp med at Fixed Limit Poker var en like viktig del av din pokerlærdom som No Limit Hold'em. Og den lærdommen man får med seg, de fundamentene man lærer seg gjennom Fixed. Og kanskje mer spennende, den kreativiteten. Mm. Så man lærer å utfolde seg innenfor Fixed Limit litt overraskende når man tror at No Limit Hold'em, der har du alle muligheter. Det der de kreative pokergenene dine kommer til spillet. Men det å dra ut en ekstra big bet med et ganske smart, alternativt, artig spill, det så god tilfredsstillelse, og det så morsomt. Jeg vet hva? Jeg synes dette mitt personlige høydepunkt i det hele. Da gledes det, og så må vi bare snakke om. Det helg. Det lørdag. Vi har nå vært noen av oss har vært noen par dager I Bratislava. Kommer stadigvæk mer nordmenn hit for hver dag som går. Hva det vi kan sende hjem til folk I forhold til hvordan kjennes det som et ordentlig poker-NM? Ja, så det jeg ute sitter I boksen og jobber, ja. Men har vi kjent på stemningen? Kjennes det godt å være ute på tur, liksom? Jeg skulle til å si det, at egentlig så føles dette her for meg nå etter noen dager jeg kommer på onsdag, egentlig som Dublin, bare med en litt annen vri. Så jeg tror at dette her, de som var litt usikre da de bestilte tur, og var ikke helt sikre på om det blir like gøy som Dublin, jeg tror det. Jeg ganske skråsikker på det. Jeg sikker på at det mulig å finne seg en flybillett, eller en togbillett, eller en fergebillett, eller et eller annet sånt, hvis du sitter fortsatt på gjerdet. Vi fant jo ut I går at det tar cirka 20 timer å kjøre hit fra Østlandet. Ja, og storinnrykket, det kommer neste uke. Vi gleder oss. 12.30 I dag så det heads up kvartfinale, og etter det så blir det Fixed Limit 6 Max. Det blir en strålende dag I Bratislava.